Ja, jeg vil gjerne fortsette der representanten Gulati slapp. For det har jo vært en veldig tydelig utvikling de siste årene i retning av at personer fra land som ikke får importere våpen fra Norge og teknologi fra Norge, heller søker seg til universiteter og forskningsmiljøer for å forsøke å få den kunnskapen de da trenger for å kunne lage disse systemene og våpnene selv. Og den forrige regjeringen satte jo i verk et arbeid med å innskjerpe eksportkontrollen på disse områdene som gjelder kunnskapsoverføring. Den regjeringen Borten Moe sitter i, sendte ut et høringsforslag på en ny forskrift, og høringsfristen var altså 28. juni. Tida går, og det er fortsatt ikke noe signal om at denne forskriften skal tre i kraft. Og det er en viktig forskrift, fordi sikkerhetsmyndighetene peker jo nettopp på dette som en betydelig utfordring som man er nødt til å ta tak i, og det var også bakgrunnen for at vi gjorde det. Så når kan vi forvente at forskriften trer i kraft? Den forskriften, og det er jeg helt sikker på at representanten vet, tilligger jo Utenriksdepartementet og skal forvaltes av Utenriksdepartementet og er følgelig ikke mitt konstitusjonelle ansvar. Når det er sagt, så er jeg innstilt på og har sagt at dette er noen ting som vi bør prøve å få fortgang i. Og så tror jeg at man ikke skal underdrive kompleksiteten i det man faktisk prøver å oppnå, rett og slett for at dette er uhyre vanskelige problemstillinger. Altså hvordan skal man på enkelt vis klare å kartlegge hvilken teknologi eller kunnskap eller mennesker for den saks skyld som potensielt kan være et problem knyttet til enten våpeneksport eller andre spørsmål som har med sikkerhet å gjøre. Altså, det er mye lettere sagt enn gjort, og jeg tror det at både den høringsprosessen og den prosessen som skjer nå opp mot Utenriksdepartementet understreker det. Så vil jeg også si at det handler sannsynligvis om mer enn det. Det handler også om hvor mange av våre doktorgradsstudenter kommer fra, og hvilken kunnskap de tilegner seg i de posisjonene de har.